Politiske beslutninger bør tas på bakgrunn av vitenskap og fakta. Ikke følelser og eller såkalte alternative fakta. Så hvordan ender vi da opp med politikere som tilsynelatende ikke bryr seg om vitenskap, eller ikke skjønner at det er noe som heter fakta, som er sanne uavhengig av om du liker dem eller ikke? Men la oss være ærlige. Politikerne holder ikke bare på helt på egen hånd. De representerer oss alle, for de er våre folkevalgte. Hvis folket føler at kjernekraft er dumt, at månen er en gul ost, at vaksiner gir autisme, at alt som er naturlig er superbra, og at genmodifisering er djevelens verk, vel, med mindre vi ser for oss at politikeren er en slags opphøyet vesen som kan styre over oss vanlige idioter av en befolkning, er det ikke da politikernes rolle å følge opp de følelsene? Så vil vi ha politikere som bryr seg om vitenskap, så må vi ha en befolkning som bryr seg om vitenskap. Skal egentlig folket bry seg om de sære tingene som skjer ved universitetene? Bry seg om de tekstene vi forskerne skriver som er komplett uforståelige for alle, bortsett fra, i beste fall, noen tusen fagfeller rundt omkring i verden. Jeg forstår vaksineskeptikeren, fordi språket og budskapet fra antivaks-propagandaen er krystallklart. Det sier, vaksiner inneholder farlige stoffer, de virker ikke, de gir barnet ditt autisme. Det er et enormt gap mellom de konservative vitenskapelige artiklene og de tydelige, rett frem budskapene man får servert, for eksempel fra alternativindustrien. Språket til vitenskapen tar så mange forbehold at budskapet ofte til slutt forsvinner. Og jeg mener at vi som er forskere kan ikke være fornøyd og klappe oss på skulderen ved å bare skrive for våre fagfeller. Vi må også formidle vitenskapen vår til ikke-eksperter, folk flest. Vi må gjøre forskningen tilgjengelig, med tydelig budskap, klart og rett frem. Og selv om det å uttrykke seg i ligninger er den klareste måten jeg som fysiker for eksempel kan uttrykke meg til mine fagfeller, så er det stikk motsatte tilfelle vi skal nå ut til flest mulig. Dessverre får vi ikke betalt for å drive med forskningsformidling. Men vi burde tenke nøye over at personlig forskningsformidling blir ekte. Den personlige formidleren blir et menneske. En man kan relatere til, og en man vil lytte til. Tidene har forandret seg. Det holder ikke lenger å bare stå bak kateteret i sin hvite frakk og mene at vi har forsket, vi har publisert, det holder, og du skal tro på oss. Kjære forskere, fortell verden hvorfor du gidder å jobbe ræva av deg for å forstå hvordan alt henger sammen. Fortell om hva du driver med, hvordan du jobber, og hvorfor du gjør det. Del lidenskapen din. For å få politikere som tar forskning, vitenskap og fakta på alvor, må vi ha en befolkning som tar forskning, vitenskap og fakta på alvor. Og her burde vi kjenne vårt samfunnsansvar. Takk for meg.